Hvis jeg skulle fått influensa som gravid, det har jeg egentlig ikke lyst til å tenke på engang. Åh, se et kjempefint markerbær. Det var søtt. Var det godt da? Som familie så er det jo ekstremt viktig for oss å holde oss friske. Vi har bestemt oss for at vi skal ta influensavaksinen alle tre, siden vi bor sammen. Ordningen som Boots kom med nå synes jeg er helt genial. Da er det jo bare lett da, da er det jo bare å gjøre det.